Min Kun Cha da, han har jo ikke vært bedre enn nummer 6 I verdenscupen. Justert tid det ikke det på Cha. 34-44. Da blir det ikke nederlandsk gull. Og nå det en ny sørkoreaner som kommer, det Jun Ho Kim. Og han går mot Murashov. Og Murashov har også funnet formen og ble nummer 2 på Hamar. Hvor skal dette ende? Men nå vet jeg at det går an å gå raskere enn Cha, for Cha var ikke raskest på 100 meter. Og han gjorde feil I siste indre. Vi har ventet på superløpet til Murashov, verdens nest raskeste gjennom alle tider. Og her vinner han. 9-5 på Murashov. Og han skal ytre, og den vil han fikse. Indresvingen satt bra. Ingen feil der. Og han strekker godt ut. Han tyngd, og der begynner han å angripe også. Og han har avstanden. Han har kjempehøy fart inn I yttersvingen nå. Nesten 60 km I timen. Og han står den kjempebra. For et løp dette kan bli, kan vi få noe helt historisk. 34-44 ledertiden, og Murashov inn på 34-22! Dette ikke sant! Det ikke sant det vi ser her nå! Har du sett på Makan? Vi har snakket om Murashov, som har gjort det 34-02 han har som beste notering. Han den nest raskeste gjennom alle tider bak godeste Pavel Kolisnikov. Og det ny banerekord. Og dette her, det ikke noe høylandsbane. Nei, det en del meter opp, altså, men det ikke Salt Lake City, det ikke Calgary. Dette Tyskland. Det det raskeste løpet gått under 691 meter over havet. Noensinne. Nå skal vi ikke bli for tekniske her, men det her historisk sterkt å se den topplista. Men nå begynner det å bli tøft. Murashov, Chamul, dere ser på tidene. 22-44-50-55, altså topp 5 34-59. Det helt ubegripelig høyt nivå her. Og nå det tyskernes egen Nico Ihle. Og han